Det er en drøm. Det er en drøm som går til følelse, absolutt. Jeg hadde jo mine krav til det huset jeg ville ha. Så har jeg alltid drømt om et stort kjøkken. En samlingsplass for hele familien. Så hadde vi lyst til å ha et såpass stort kjøkken at det var plass til spisestue. Vi var veldig fleksibel. Vi kom med ideer og tanker. Og så hjalp de oss å få det ned på papiret. Tegnet vi helt til vi fikk det sånn som vi ville ha det. Får vi besøk, så er det liksom en helt annen stemning. Det er kjekt å få besøk her. Det er der du blir sittende og prate og rett og slett. Det er ikke en som lager mat, og så går en i stuen. For det er faktisk plass til det. Du føler deg ja, som hjemme på kjøkkenet, hele familien. Og så er det veldig kjekt for vår sønn. Han er jo like bilinteressert som deg, så han farter jo rundt på bilene sine og kjører rundt spisebordet her, rundt øyen. Så når vi lager mat, så er det noen bilbane her. Og fotballbane. Vi spiller jo fotball her. Nei, skumgård på bane, sier du bare. Boligparten har jo vært ute i vinteren før, tydeligvis. De brydde seg, du følte det at de brydde seg veldig om deg. Utrolig profesjonell.